Har dere hatt noe sånn tenåringsopprør? Det er jo noe man kanskje må komme seg litt mer ut i oss og dra litt mer kanskje på fest og være med venner og sånt. For folk vil jo ha med dere på fest. Jeg vet ikke helt, altså. Vi har egentlig aldri blitt invitert til en fest. Ok, hva er følelsen nå? Følelsen er at jeg gleder meg. Bare at jeg ikke vil dø, da. Hold på! Martinus! Jeg har mistet en mann! Hele livet har jeg gjort ting jeg ikke kan. Og selv om jeg har blitt pappa og ordentlig voksen, så har jeg ikke tenkt å slutte med det. Derfor skal jeg ta med meg noen herlige nordmenn på 8 utfordringer jeg har drømt om lenge. Og enten vi lykkes eller mislykkes, så kommer vi til å bli godt kjent på veien. Og så har vi gjort det aller viktigste. Vi har utfordret oss selv. For som jeg pleier å si, det er begrenset hvor dritt det kan gå. Let's go! Try to break my heart and alley up, and you don't it. Hei, sånn. Hei, hei. Du, jo takk, kunne jeg bestilt en stor Marcus & Martinus og en cola av deg? Det går bra, du. Herlig, tusen takk. Det er overalt. Ok, Marcus & Martinus. To herlige karer som har vært superstjerner siden de var 10 år gamle. Altså, tenk det, det er jo kult. Vinneren er... Marcus & Martinus! Men de har offret utrolig mye for å bli en internasjonal suksess. For jeg vet... at de også digger å være i hjembygda si og henge med kompisene. Og den balanseøvelsen der, den tror jeg ikke mange hadde klart, altså. Og det imponerer meg. Og så er jeg så glad for at de vil være med meg på å teste noe jeg ikke tror at folk har gjort før, altså. For vi skal nemlig til Numedalslågen og prøve oss på trebåtrafting. Hva gjør du? Hva gjør du, Markus? Kan bli interessant. Men først så har Marcus & Martinus invitert meg hit til Trofors. For vi må jo bli bestekompiser før vi blir knust i pinne med. Eller stor Marcus & Martinus, husker du da? Ja, tusen takk! Altså, du er ikke popstjerne før du har fått egen pizza. Nå er jeg litt spent, for gutta har jo bedt meg da å møte opp på det lokale treningssenteret som ligger på skolen. Og pønsker jeg på et eller annet. The boys! Nei. Oi, oi. Hallo! Takk for sist. Du, fader, det er en stund siden. Ja, herregud, nå har det blitt veldig lenge. Like ung som før, da. Men hvorfor møtes her? Jeg blir skeptisk, derfor beskjed om å møte på treningssenteret. Ja, vi skal ha en litt sånn benkpress-konkurranse. Se på det gliset der. Jeg har aldri sett en så blid fyr si ordet benkpress noen gang i hele mitt liv. Ja, men er det noe lurt å ta benkpress? Dere vet vi skal ut og ro i frådende vann. Det er bare bra. Mener du det? Ja, det er bra trening der igjen også, ikke sant? Du får... Tenk hvor sprek du blir på de få dagene. Ja. Jeg liker innstillingen. Ja, og så tenker jeg, først og fremst så må du kanskje skifte klær, så... Jeg skal gjøre det. Ja. Men jeg må bare spørre dere først, har dere raftet før? Vi har gjort det, men det var gummibåt. Jeg har valgt trebåt, som dere har skjønt. Ja, det var veldig spesielt. Aldri hørt noen gjort det. Ikke jeg heller. Det er derfor jeg ville gjøre det. Det blir veldig gøy. Skal jeg gå og skifte? Ja, ok. Vi venter på det, vi. Ja, se snart. Få det bort. Helsikke, det her går ikke bra. Oi. Hallo. Ok, det er benkpresskonkurranse vi begynner med nå. Vi skal jo prate om mye hyggelig i dag, men nå er det alvor. Ja, det er alvor. Svart-hvitt! Oi, du må starte. Da begynner jeg. Jeg er spent på deg, altså. Jeg ser jo du er litt breier over... Oi, takk. Yes. Det er litt rekkevidde fra skulder til skulder, altså. Tusen takk. Der ble jeg faktisk litt stolt. Få se nå, Martinus. Oi, det er bra. Har du greid det her før? Nei, det har jeg ikke. Det er spennende. Jeg vet det, men det er spennende. Jeg har en liten følelse at det kan gå. Kom, Markus. Ha trua.
Ny rekord, ny pers. Skal vi stå her i tilfelle han trenger hjelp, da? Jo, ja, jo! Ja, da, kom igjen! Jo, kom igjen! Jo, kom igjen! Ja, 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 ja. Bra! Det er ny pers. Så det gikk. Det var litt spennende der en stund. Det var litt spennende en stund. Oi, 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 nå gjelder det å skyde. Se på Harald-gutten, da. Kom igjen nå. Oi, skru på det! Nå er jeg spent. Oi, men hallois! Du blunka jo ikke engang. Ok, jeg er klar. Ferdig. Kom igjen, kom igjen! Ah, det var nære. Det var nærme. Klare? Ja. Oi, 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 oi! Det er match på gang. Det var nære! Det var nære! Ah. Jeg tenkte han faktisk skulle greie det der. Oh. Ah. Hey. Er du klar for dette, Harald? Nå det bærer jeg. Ah, nei, jeg holder. Takk for kampen, gutter. Takk for kampen. Men det var så mye om å gjøre at ikke vi ikke havna i uavgjort. Ja, men altså, det er den der knekken å få den liksom opp etterpå. Ja. Men dere er mye her. Ikke du da, tydeligvis. Nei, ja, men det er sant. Det er sant. Ja, ja. Jo, det var ikke sant. Nå fikk jeg litt dårlig sammen. Nei, det går bra. Ja, men det er jo sant. Jeg er jo her mindre enn Martinus. Det er jo liksom... Her er vi kanskje sånn fem ganger i uka. Jeg prøver jo å bli bedre, ikke sant? Jo, men du persa. Vi må huske på det. Ja, jeg gjorde det. Persa. Hvor viktig har det vært for dere å ha liksom, Trofors som base? Ja, det har jo vært utrolig viktig. Det er jo som å leve i to forskjellige planeter, liksom. Det er jo, når det kommer liksom, med en gang ut fra Trofors, så blir det noe helt annet. Så liksom, Trofors er jo vår lille boble, liksom, der vi liksom er på en måte på ferie. Så her får dere være helt i fred. Det er bare Marcus og Martinus. Som regel. Men det er mer sånn, når det er sommer, så kommer jo det på døra liksom 5-10 forskjellige stykker hver eneste dag. Hver dag? Ja, hver dag. Og det kan være fra hele Europa, Spania, Finland, Tyskland, overalt. Norske selvfølgelig også. Jeg har sett flere som da bare kjører forbi og filmer huset også og sånt. Men har dere sikkerhet rundt hjemme altså, og sånt? Det har jo vært snakk om at vi har jo fått forespørsel om å ha det, selvfølgelig. Og vi har også sett opp kamera rundt omkring i huset utenfor, på garasjen og sånn også. I tilfelle noe skal skje og sånt. For det var jo før også fans som hadde gått rundt huset og tatt bilder gjennom vinduene og sånt. Og det var liksom ikke helt noe vi hadde lyst til. Men selvfølgelig, det har jo sett kult ut om du har to vakter liksom oppå ved døra liksom. Hvis kompisen bare kommer inn og bare sånn. Vi må vise ID. Ja. Ok, men vi skal i hvert fall på utehus, og vi må dra og handle, og så må vi hjem til dere og pakke litt. Ok, skal vi gjøre det? Ja, vi skal jo også ha med hunden vår, Tico. Så fint da. Og jeg er allergisk mot hunder, så jeg er helt strøkken. Oi. Let's go. Det visste ikke jeg noe om. Jeg er allergisk mot hunder. Stakkars fyr. Det går så fint. Oi, gutter. Ja. Her har du... Vi kan jo ta ut, skal vi si. Vi må vel kunne si at det var der det hele startet? Ja, jeg tror nok det. 8 år siden. Er det jo en ting som er sikkert, det er at jeg kommer aldri til å vinne MGP Junior. Så dette er det nærmeste jeg kommer. Men er det rart å tenke på? Ja, det begynner å bli en stund siden. 8 år siden. Det er sånn, når du er 20 år, så har du holdt på med musikk hele livet ditt i 10 år allerede. Det er jo ikke så mange som begynner å jobbe når de er 10. Nei, det er akkurat det. Så det er jo ganske rart å tenke på, men morsom følelse også. Her skal vi gå ned en liten tur. Så her ser du litt forskjellig rundt omkring. Så kult.
Men den beste prisen av alle sammen, den er vel, står vel her. Det er når vi vant årets spellemann i 2016. Det er stas. Vinne årets spellemann når du er liksom 14-15, det tror jeg i hvert fall er Norges rekord. Og så er det jo her, ser vi jo... Det er jo svært, det er svært det driver. Er det det? Ja. Dette var fra Spektrum. Dere har vært så flinke, gutter. Tusen takk. Men da er jo spørsmålet, skal dere pakke? Jeg er jo ferdig pakket, jeg kommer jo fra Oslo. Skal dere begynne? Det forstår jeg. Kan ikke vi skravle litt mens dere pakker da? Jo da, det synes jeg. Det burde vi få til. Skal vi ha de største klærne først, Markus? Ja, jeg tror vi... Åja, dere pakker i én bag også, ja. Ja, vi kjører på der. Det går fint, tenker jeg. Jeg tror den er stor nok, faktisk. Men du, som for mange andre, så har jo planer og hverdager blitt litt annerledes enn man trodde på grunn av korona. Hvordan har det vært for dere? Ja, det har jo forandret hverdagen vår når korona startet. Det ble jo mye mer hjemme enn det vi trodde vi skulle være. Men har koronatida gitt dere litt sånn smaken på ungdomslivet, eller? For det har jo ikke dere hatt. Jeg vil si det. Jeg skulle egentlig litt inn der også at prate om at vi fikk gjort litt ting som vi kanskje ikke ville gjort hvis det ikke hadde vært korona. Og det er jo litt det, få dratt litt mer med venner og hengt med venner, sånn som i helgen, kjøre litt til Mosjøen med venner og henge litt der. Føler dere at dere har offret liksom, barn og ungdomstid sånn, for å leve ut artistdrømmen? Det vil jeg nok si. Det er mye ting vi ikke får opplevd som vanlige ungdommer. Men jeg vil jo si, vi som artister, det er jo få i hele verden som får lov til å se ting og oppleve ting sånn som vi har gjort. Men jeg var sånn da jeg var sånn fyr som fant meg selv da jeg var veldig ung. Jeg tror jeg fant meg selv, som 11-åring eller et eller annet. Og der ble jeg. Har dere hatt noe sånn tenåringsopprør? Selvfølgelig så er det sånn, vi har jo kanskje vært på noen få fester liksom, men ikke så mye. Vi er mer de som drar rundt og kjører på folket i Mosjøen egentlig. Vi har jo en kompis også som vi bruker å kjøre litt med i Mosjøen, og han sier også det er egentlig like gøy å være med oss og kjøre bilen som å dra på fest, og det setter vi pris på at han synes det er gøy å være med oss, men så tenker jeg sånn, det er jo noe man kanskje må komme seg litt mer ut i oss og dra litt mer kanskje på fest og være med venner og sånt, for det er jo gøy det å liksom være sosial med venner og sånt, men de er kanskje litt mer... Vi er litt mer edrundig, kan man si. For folk vil jo ha med dere på fest. Jeg vet ikke helt, altså. Jeg kan ikke huske siste gang vi har blitt invitert på en ordentlig fest, egentlig, heller, da. Nei, jeg er litt enig der. Vi har egentlig aldri blitt invitert til en fest. Hvorfor tror dere... Altså, det kan jo enten være... Vi er travle gutta. Ja, vi er veldig travle. De tenker sikkert vi enten ikke har tid til det, eller så er det liksom at de... Rett og slett ikke tørr, jeg vet ikke. Så ja, det har vært litt sånn den veien, men det går jo bra. Baksiden av medaljen også, ikke sant? Det er på tide å dra på hyttetur. Ja, jeg tror det. Skal vi gjøre det? Ja. Herlig. Let's go! Hva tror dere om den craftingen? Tror du vi fikser den? Jeg gleder meg faktisk veldig mye. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal forvente, egentlig. Så det er liksom... Ja, sant. Jeg tror det blir veldig spennende. Jeg gleder meg. Jeg synes det er alltid gøy å prøve nye ting også. Ja, men det er en god innstilling, for det er en viss sjanse at det går høl i den båten. Wow! Her er det, vet du. Her er det. Det ser jo helt nydelig ut. Da... Hei, Tico! Der, vet du. Tico er i gang. Vi må jo ta med... Vi må ha med bagasje også. Hva synes du om plassen her? Fin utsikt. Altså, helt fantastisk. Her skal vi bo. Her skal vi leve. Fredelig etter hytta. Oh, yes. Så fint det er, da. Ja, nå hørtes jeg overrasket ut. Det var ikke sånn ment, men hvor er det jeg skal bo? Jeg kan vise det. Inn her. Emma sitt rom. Får jeg Emma sitt rom? Men du, her merker jeg kommer til å sove godt, så herlig. Tusen takk. Jo, du, det går så fint. Da har vi bestemt, eller jeg har bestemt, at vi skal ta et kveldsbad før middag. Det ser jo deilig ut. Litt kaldt, men det går bra. Men klue er at dette her, dette er en bra oppkjøring til trebordrafting, for det er ikke 25 grader i den elva heller, så det kan jeg lov til. Oi, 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 oi! Nei, nei, nei! Ok, jeg skal hopp! Nå må du se
til helsike å komme deg til den. Nå må jeg snart inn. Nå må jeg snart. Okay. Er dere klar? Nå skal du vise at du har gått fra å være gutt til å bli mann. Okay, ja. Ok, er dere klar? Men var det kaldt? Altså. Oi, det var kaldt! Ok, er dere klar? Der, ja! Jeg burde ikke ha fått der. Nå går vi inn, lager middag, fyrer i peisen og koser oss. Det var ikke så ille da. Fyr opp i peisen, ja, boys. Vi lager litt mat, vi. Nå har jeg tatt litt allergipille, så jeg merker ingenting til Tico. Ja, det er jo perfekt, det. Men hva tenker dere om at dere nå er 18 og ikke barnestjerner mer? Nå skal dere liksom over i... Ja. Nå skal dere bli voksenartister. Nei, altså, selvfølgelig. Når du kommer fra spesielt Skandinavia, så har jo folk sett på oss som det utrolig lenge, så det er jo vanskelig å gå bort fra det, for det er jo det folk ser på oss som. Men for eksempel når vi var på konserter, for eksempel, jo mer sør du kommer, jo eldre er det de som står i kø. Altså, vi ble oppdaget der når vi var 16 pluss, ikke sant? Så det er så mye lettere overgang derifra, fordi de så jo ikke vår barndom, hvordan vi startet med musikken og sånn. Så overgangen, jo lengre ut vi kommer, jo lettere er det bortover der, enn for eksempel rundt Skandinavia og sånt. For der, som har vært med hele veien. Ja, som har vært med hele veien. Så det er det å prøve å ta med de som er fra Skandinavia også, til å forstå at... Vi vil fortsette med musikk, men vi begynner å bli mer voksen. Musikken vår begynner også å bli det, og det blir også fansen vår. Så vi har lyst til å ta den overgangen uten at folk må liksom, fortsatt tenke på oss som barneartister. Er dere redde for at det skal ta slutt? Ja. Er du det? Ja. Altså, jeg vil jo leve på det her. Hvis det her tar slutt, så er jo det veldig dumt. Selvfølgelig. Og det er en grunn til at vi fortsatt går skole i tilfelle noe skal skje. Så er det liksom, man kan få utdanning, og vi har fortsatt noen år igjen med skole som skal gjøres. Men musikk er jo det vi har lyst til å holde på med resten av livet vårt. Og vi har allerede holdt på i 8 år, så vi har jo holdt på en stund egentlig. Men vi har jo lyst til å holde på i 50 år til. Men hva med, det er jo mye penger involvert i det dere driver med. Ser dere noe til inntekten og sånt? Vi har ikke så mye oversikt over det egentlig ikke, over det, alt, inntekter og sånt. Helt ærlig, jeg er ikke 100% sikker hvor mye vi har i banken. Jeg lover det, jeg har ikke sjekket, jeg er ikke 100% sikker, og jeg vet ikke hvor mye det ligger inne i firmaen heller. Og det er liksom, jeg føler, det er noe jeg egentlig ikke har lyst til å sjekke heller. Jeg har bare lyst til å liksom gjøre jobben min, og så gjøre resten av alt annet jobben sin, hvis du forstår. Så har dere jo en far som passer på dere, så penger ikke blir borte. Nettopp. Jeg synes det er så fantastisk å ha han med, så vi får liksom jobbe med noen som vi faktisk stoler 100% på. Det er så mange som jobber også med folk som man selvfølgelig ikke kan stole 100% på, som bare tenker på pengene, de gjør det for pengene, mens pappa gjør det for det som, han gjør ting som er best for oss. Og hvis det er noe som ikke trengs å gjøre, så gjør vi ikke det. I stedet for de som sier, jo, her kan du få litt mer, men så er vi egentlig veldig sliten. Jeg vil si vi er veldig dårlige å si fra hvis vi er sliten, hvis vi har jobbet veldig hardt. Og det var jo det året vi pratet om 2018, da hadde vi over 230 reisedager. Ja, det var jo et helt sånn sinnssykt år for dere, var det ikke det? Ja, det var to europeiske turnéer, vår egen og med Jason Derulo. Og da hadde vi vært ute og reist så å si hele året, og så 2,5 måneder i strekk med Derulo. Og så kommer vi hjem... Rundt jul var vi ferdige og sånt, og så rett etter jul igjen. Jeg tror det var 1. januar, så får vi rett ut og var borte hele januar. Og så mot slutten av januar, så bare begynte å kjenne liksom hele hodet. Mot slutten der, så fikk jeg så vondt i hodet, jeg var sliten i hele kroppen. Og da var det liksom, så tenkte pappa sånn der, ok, det her er ting liksom, nå må man ta en pause liksom, for det har vært så mye som har skjedd. Så da tok vi pause i litt over en måned, og siste gang vi hadde pause i litt over en måned, det kunne jeg ikke huske siden 2012. Men du, denne kjempesuksessen, dere er jo flinke til å kose dere også. Har dere liksom, har du kjøpt dere noe gøy, eller? Helt ærlig, jeg kan ikke huske at vi har brukt våre egne penger på noe som er utenfor jobben. Jeg tenker jo, det blir vel sikkert i løpet av
neste år eller noe. Jeg har lyst til å kjøpe bil, for eksempel. Men... Ja, nå har dere jo lappen, så det ville jo vært naturlig å snuse på firehjul. Ja. Det er jo det. Men sånn jeg kan ikke si at jeg husker at vi har brukt penger på noe skikkelig greie, liksom. Dere er fornuftige unge karer, altså. Tusen takk. Det som regel, vi sparer egentlig alt til fremtiden, der vi skal ha oss et hus eller en bil eller leilighet, ja. Men nå har jeg vært sammen med dere snart en hel dag, og jeg opplever at dere har et fantastisk vennskap. Veldig sterk kjærlighet for hverandre. Dere er en megasterk enhet. Tusen takk. Den har jeg faktisk aldri hørt før. Nei. Jeg kunne ikke tenkt meg liksom alt dette alene, for det ville jo blitt helt annerledes. Det er så fint at man er da flere sammen, at man er to stykker, som er fantastisk. Lengste vi har vært borte fra hverandre var vel tur to dager. Og så kom vi tilbake og så tenkte sånn der, skal jeg gi henne en klem, eller skal jeg gi henne en high five? Hva skal jeg gjøre, liksom? Og så bare kom jeg hjem, og så tror jeg Chelsea City spilte. Han er Chelsea-supporter. Chelsea lå under 6-0 mot City. Så jeg bare, hei Martinus. Hei. Ja. Og så bare, ok, nice. Fint å se deg igjen også. Men nei da, vi er jo alltid sammen, så jeg tror det egentlig var litt godt egentlig å bare være litt fra hverandre og så møtes igjen. Godt, for det var litt sånn der, kult. Jeg savnet det litt faktisk. Mm. Og du gjorde det? Litt, sa jeg. Det er veldig hyggelig. Men det er akkurat dette her jeg har observert, og nå har jeg jo truffet dere før, men i dag har vi vært mer sammen enn tidligere. Ja. Og dere støtter hverandre, og jeg merker at dere har respekt for hverandre, dere er høflige mot hverandre. Tusen takk. Kommer til å gå så det griner resten av livet, gutte. No worries. Og vet du hva? Nå synes jeg vi skal sende hjem gjengen, skole. Nå tar jeg fram Harald Cam. Oi, oi, oi. Det har jeg for at vi trenger litt alenetid. Litt jatsi-tid alene uten folk som... Ja, så nå trykker jeg på rekk her. Så nå er vi on our own. Nå skjer det. Ja. Du, er vi litt dessert, eller? Ja, jeg tror på tide, selv om jeg nettopp begynt litt før dere med den der godte på. Jeg tror vi må rydde opp litt her, og så kan vi sette frem litt godt. Vi rydder bordet, og så lager vi en godiskål. Ok, alle sammen som ser på, nå blir det jatsi på gutta. Ok. Thomas, det Martinus som T som starter, og så Harald, og så med. Er det Roar Stokke? Ja. Jeg burde ha hatt en hattebutikk, for i dag sett alt på hodet. Og da starter vi. Vi får to toer. Fortsetter. Vi legger en rett inn dit, faktisk. Du har hatt så flaks. Ok, da sitter Markus med fasiten. Spennende saker. Vinneren, Markus Gunnarsen. Nei, vi gratulerer Markus med seieren. Skal vi gå og legge oss, eller? Ja. Så skal vi rafte i Numedalslågen. Med en gammel trebåt. Og igjen. Som vi håper flytter. Ok, good night, boys. Ses i morgen. Vi snakkes i morgen. Ja, det gjør vi. Tju-tju! Yes, good night. Ok. Da... Jeg jogger meg en fin dag med gutta og boys ved vei sende. Det må jeg si, det er strålende karer. Og så flyr vi sørover i morgen for å klinke til med trebåtrafting. God natt. God morgen. God morgen. Går det bra? Hvor tid du sa oppe, jeg hører. Det lukter jo fantastisk. Ja. Se på han, da. Nå skal jeg lage omelett. Pannekaker. Hva er det bananpannekaker? Yes. Det er gjestfri, altså. Nyttig å ta vare på gjestene sine som de har lyst til å komme tilbake, tenker jeg. Ja, det er hyggelig. Ok. Er du klar for trebåtrafting? Vi er klar. Nå skal vi reise sørover og bli knust til pinne. Ja, takk. Er dere klare, gutter? Ja, vi er klare, gutter. Yes. Ok, snart fremme, gutter. Jeg ser at han har begynt å bli litt nervøs. Nå kjører vi over brua til Numedalslågen. Dette er jo veldig snille stil. Man ser det, man kjenner det igjen. Så nå er vi på Dagali, som ligger cirka et kvarter fra Uvdal, der vi har hytte. Se jo, det er jo litt futt i elva, ja.
kunne ikke se så mye der på kamera, men jeg skal love deg, det var bølga. Det kan hende når vi er kommet så langt at vi sitter på hver vår planke. Ja. Det er båten vi skal ta. Se på den båten! Den er tung. Nedover. Å, herregud. Se bortover der. Ok. Skal vi få skifte? Det gjør vi. Og så tar vi en liten strategiprat når vi har fått på utstyret. Skal vi gjøre det? Ja. Ok, hva er følelsen nå? Nervøs, som inni pokker. Følelsen er at jeg gleder meg. Bare at jeg ikke vil dø, da. Ja, hvordan føler du det, da? Nei, akkurat nå begynner jeg å bli fokusert, for nå begynner jeg å tenke på hvordan vi skal løse dette her. Ja, fordi kommer vi til å løse det her? Nei, det vet jeg. Men i verste fall så får vi bare holde oss fast og la elva gjøre jobben. Ja. Du har tatt meg feil vei. Nei. Ser du ikke på glidelåsen? Nei, vent. Eller har vi på de feil vei? Nei, vi har de rett. Nei, det er riktig. Jeg har tatt bakfra. Ja. Det er bra. Da følte jeg at all tillit ble borte. Ja. Ok. Vi skal altså ned tre heftige stryk i Numedalsloggen. Etter hvert stryk tar vi litt av pause, samler troppene og sjekker at båten er hel. Strykene har stigende vanskelighetsgrad, og det siste er faktisk helt på grensa. Men målet vårt er enkelt og greit å komme oss hit, uten å bli knust til pinneved. Ok, så vi har øsekar. Det kan jo hende komme litt vann i båten. Og så vet jeg jo at det som er helt krise, det er hvis vi kommer sidelengs ned. Så vi må holde fronten nedover elva, midt i elva, så langt det lar seg gjøre. Ja. Og så har vi tre kommandoer. Det er forover. Den er grei. Det er stopp. Det er bakover. Vi har egentlig fire. Den fjerde er hold fast! Ja. Da er det bare å holde seg fast. Ja. Men hvis en faller uti, ja. Så må jo vi to andre prøve å manøvrere det. Det problemet her er jo at elva stopper jo ikke. Og så må vi jo være team, for pokker vi det hadde jo vært så kult å få det til. Ja. Vil du gi en siste hilsen til fansen før vi setter ut for? Ikke prøv dette. Ja. Det burde stå sånn under, ikke prøv dette hjemme. Og så er det jo internasjonale stjerner. Vil du ta en på engelsk også? Ok, don't try this at home, please. And we love you guys. Jeg tror det for det meste bare norske som sier. I love you guys too. Yeah. Everybody, I love you. Everybody. Don't try this. Don't love try you guys. Ok, da kjører vi. Er dere klar? Go. Yes! Kom an! Er du... Oi, oi, oi! Ja da! Kom an! Woohoo!
Wow! Overraskende bra. Kjør på begge to. En, to. En, to. Vi skal bort til den grunna der. Ja. Det var første strykkutt der. Det gikk jo ikke så verst. Nei, jeg syns den båten her gjorde en god jobb. Men nå... Nei, det er vi som gjorde den gode jobben. Ja, greit. Hallo. Vi var gode. Bra, Martinus. Vi må ha selvtillit i teamet nå, men vi ser jo at det har skjedd noe med båten. For det er mer vann enn da vi starta. Så nå må vi øse før vi skal ned neste. Og jeg bare sier, det er stigende vanskelighetsgrad. Ja. Så dette var det lette partiet, har jeg skjønt. Dette var det lette. Ok. Martinus, hva gjør du? Hjelp til. Ok, da har vi brødrekampen i gang. Da, nei. Så trekker jeg meg rolig tilbake. Okay. Markus, nei, det er fake å stå ved siden av det kameramannen der. Du, jeg prøver bare, jeg skulle bare få det til å begynne. Det er fordelen ulempen med å være på tur med brødre. Ja. Ja, men da er det vel bare å gønne på da, når vi er i båten igjen. Nå tror jeg det blir ganske mye grunnere, gutter. Ja, også litt mer svinga, kanskje. Mer svinger, helt riktig. Nå skal vi ha en stor høyresving. Og så kommer det et stryk ganske umiddelbart etter det. Så vi må bare prøve å ikke sette oss fast heller. Nei. Da er det neste stryk. Først en stor høyresving, og så full fart. Klare? Ja. Da går jeg bak. På'n igjen. Første runde gikk jo strøkent. Nå får vi se. Sånn, ja. Ok. Da kjører vi. Ok. En, to. En, to. Da vi i gang igjen. To. Ja, nå har jeg en god følelse, gutter. Ja. Ok, da kjører vi. Venstre mot venstre. Fort. Rolig. Der, ja. Og så må vi ta en ganske så god høyresving. Oh. Oh, det kommer stein! Kom igjen. Oi, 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 på stein! Hvor er stein? Oi. Ja da, det går fint! Ai, ai, oi. Ok, Bellen, kom igjen, det går bra! Markus, jeg når ikke! Jeg når ikke! På den! Vi sitter fast! Det går bra! Oi. Vi sitter fast! Ok, alt går bra! Vi tar inn mye vann. Pass opp, Belly, nå må vi tenke. Hva gjør vi nå? Jeg mister åra. Pass opp. Nedover. Ok, vi må bare ikke få den til å okay. Vi må bare prøve å bruke disse. Ok. Markus, nå må vi bare prøve å få til. Ja. Jeg har mista åra. Ser dere den, eller? Nei. Haver. Skal dere se åra mi? Den er langt nede. Ned over. Oi, du, åra mi er under her. Ja, der er den. Jeg kan hente den. Rolig. Det er løs. Vi er løs. Nei, åra er brukket. Se, der er årene våre. Det er bare jeg som har åre, eller? Akkurat nå har vi et problem. Hold fast! Joho! Pass opp! Ja da! Dere har jo fader ikke årer. Ja, nå. Fy helvete. Klarer du å ta imot? Jeg skal bremse. Wow! Oi, dæven steike! Går det bra? Ja. Det er nydelig jobba. Nei, fantastisk, gutta! Det er sånn vi liker det. Da slår vi en sånn high five der. Å, herregud. Det er jo mye morsommere å rafte i trebåt enn gummi. Ja, hallo. Det der var teamwork. Er det bare meg, eller tar vi inn litt vann nå? Jeg tror vi tar inn litt, så jeg må fram med storbøtta nå. Ja. Men vi har da knukket én åre, mista én åre, har rett og slett halvannen åre igjen. Ja. Er det vi har igjen nå. Men det var jo action. Jeg trodde kanskje at ikke det der... Der trodde jeg kanskje vi skulle synke på et tidspunkt. Ja.
jeg hadde en følelse, jeg også. Men nå har vi litt problem med båten, ser vi. Ja. Så, og vi har et stryk igjen. Nå har vi tenkt å gjøre et forsøk på å tette et høl. Et siste krabbaktig forsøk på å tette båten. Der kommer det nå. Gudene vet, men det er jo lov å prøve. Tar du litt der oppe? Ja. Er det mer igjen, eller? Ja. Hvis du heller sånn, ja. Ja, dette er lovende. Ja, her da, synes du. Nei, gutter. Vi er ikke noe båtreparatører. Siste stryk på full pup. Nice. Vinn eller forsvinn. Øser som juling og går for en vinner. Ja. That's the spirit. Få her. Vi må bare gønne på før båten synker. Ja. Jeg tror, Markus, eller den, hvem øser? Du sitter i midten, så får vi ikke så mye vekk foran. Her er vi i gang. Vi må snu. Det er mye vann. Øse i vei. Bare hold det gående, Martinus. Da er vi i gang. Kommer nå, gutta. Runde tre, siste runde. Det her blir bråk. Jeg vet ikke hva jeg får. Ok, vi kjør. Klarer du å falle? Nei. Markus, vi må ta en prøv. Da går vi. Ok, venstre. Bra, hold fast. Vi bare prøver oss ned her. Er det noe seiner? Jeg ser ikke en dritt. Venstre, bare prøv venstre. Da går vi. Oi, oi, oi. Venstre, venstre. Ja. Tydelig, ser jeg stedet. Oi, oi, oi. Klarer han. Høyre. Høyre. Hold på å øse. Kom igjen, øse, gutter. Her er en sjø, steinsjø. Prøv å komme rundt den. Stor stein her. Litt høyre, litt høyre. Mer. Høyre. Bra. Gå på. Oi, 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 oi. Ha da. Oi. Ha da. Stor stein. Stor stein, midt på. Nå er det to store midt foran oss der. Ja, se der. Prøv å ta yttersvingen, ser du det? Nei, faen, da tar vi inn nok. Øse! Øse! Begge to! Øse, kom igjen! Nå har vi et problem! Men vi kan ikke stå i ro! Jeg går for videre, jeg går uti! Øs da, pokker! Men se her! Her, gå opp i, gå opp i! Ja, men det er her i steinet. Gå opp i! Kom, Markus. Martinus, ta av bøtta fra den lappen. Oi, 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 oi! Nå har jeg et slags problem. Skal vi prøve å kippe oppi her? Ja, bare jeg skal prøve å komme opp i båten. Martinus, dreg han opp i vesten. Jeg skal prøve å dreg det opp. Ok. Ok, jeg må ta sånn. Ja. Ok. Nei, jeg må det. Kom igjen! Pass på! Pass på steiner! Nei, faen, det er året. Året! Nei! Nå må vi bare kjøre på! Oi, oi, oi! Oppi med oss! Der er vi! Kom, kom! Ja! Øs! Nå har vi ingen årer. Vi har ingen årer. Nei! Nå følger vi! Oi! Og de steinene der! Vi må styre! Pass opp! Pass opp! Det som er helt krise, det er hvis vi kommer sidelengs ned.
Ja. Så vi må holde fronten nedover elva, midt i elva, så langt det lar seg gjøre. Ja. Han er nok smudere med gummibåt. Kom, Bokki! Oi, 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 oi! Nei, du må ikke jobbe. Er det bare meg, eller har vi en utfordring? Ok, jeg går ut. Ok, øse som faen, du kommer jo videre. Det er så nære nå. Jeg dytter, dere skyver. Ja, vi dytter dit. 1, 2, 3! Ja. Pass på, pass på! Hva er botten? Fantastisk! Dere er rå! Det ble litt strekk i laget på slutt her. Jeg synes vi klarte oss bra. Jeg er stolt av dere. Tusen takk for at dere vil være med på det her. Altid. Fantastisk, og det er så kult. Dere er karer, vet du. Dere gir det jo ikke på tørre møkka. Nei, det gjør ikke du heller. Bra team, vet du. Ja, det er det andre om, vet du. Hvis man gønner på litt, så får man litt morsomme opplevelser. Ja. Og har jeg en overraskelse til dere? Ok, var det verdt det? Ja, det var jo verdt det. Vi koste oss kjempemasse. Vi har hatt det så hyggelig. Her, dette her, er et slags trofé. Markus, og på ryggen står det. Det begrenser hvor dritt jeg kan gå. Oi, oi, oi. Kjære Martinus, vel fortjent for en innsats. Og jeg kan love deg at livet blir så mye morsommere hvis du lever litt etter det der. Det er sant, altså. Tusen takk. Tusen hjertelig. Disse genserne var fette, da. Er ikke det kul, da? Jo, tusen takk. Plan B.